promise I'll never leave you. Though we are far apart, I'm by your side, my love. Det här är Didrik Soletången, polerad sångstjärna. Ja, Jack Lemmon. Vill du vara sjal eller är det inget? Funkar det allt annat? Känner rent så där. Känner rent, det ska det bli. Men når sångfuglen skal sette seg på sykkelsetet over fjellet, er det nye utfordringer som venter. Ja, skitten, det gøy for å bli. Så det egentlig det jeg gleder meg mest. Sammen med en kompis skal Birken sykles for aller første gang. Jeg tror ikke vi helt har forstått hva vi har skjedd på, men... Vi skal ganske komme oss inn, ja. Ja. Hvis man har sagt med Didrik, hvor gammel er du egentlig? Ja, for det der er sånn 30-årskrise, det vet du, den Birkenveien. Hvor er du med på den? Kanskje ingen typisk Birkereiner, men selvtillit og ungdomlig pågangsmot skorter det ikke på. Det er en gang i livet, eller det er nå, når jeg 25 og yngre da, som du kan bli på Birkemenneren uten å... Hva skal jeg ikke snakke mer, men uten å trene så veldig. For treningsgrunnlaget har ikke vært all verden. Jeg tenkte ikke på at det kom en sommer med mye øl og godteri imellom. Så jeg var jo... Jeg trente jo mye i våres, men... Den kondisen den forsvinner jo like fort som han kommer. Nei, jeg skulle hatt mange flere timer. Pleier de å si det? At det liksom, jeg skulle ønske at jeg hadde hatt flere timer på sykkel. Du skal fullføre. Ja, det koster hva det koster vil. Har du satt litt tid? Nei, men jeg tror vi skal gjøre det. Jeg tror vi skal snakke litt med de som har grei på det, og så høre hva som er... Jeg har noen planer. Du har noen planer, ja. Det spørs veldig på været. Ja, Daniel sier det spørs på været. Han var nok langt bedre forberedt til Grand Prix, men han skal ha for en intens innsats i dagene før Birken. Jeg måtte kan trene innendørs opp. Jeg har tatt en del sånne. Jeg har tatt noen sånne. Jeg vet ikke om det her hjelper. Men jeg har tatt noen sånne også. Jeg har gjort en del av det her. Men det gjenstår litt trening på sykkelen, for alt er på plass. Da begynner det å... Og da er det godt å ha en indre røst å støtte seg på. Ja, ja. Når jeg i den verste motbakken, så tenker jeg sånn at det er fint å ha trua på seg selv. Og da er det én sang som gjelder, og det er den her. Kommer fortere nå enn i starten, men jeg kjenner meg godt.